Årets våråpen scene. Det har kanskje vært litt kaldt de siste dagene, men åpen scene gir aldri opp troen på at våren kommer og gjør livet nydelig og vakkert igjen. Det kommer til å skje nå etter vi har hatt den åpen scene her, faktisk. De venter på oss. Og i, først ut i kveld så er det et band som de har vært her og spilt på Intim Intern. De har også spilt i Ungdommens kulturmønstring, hvor de har gått videre til landsmønstring. Så ta vel imot Off Axis. Noe dubstep. Skrillex, faktisk. Ja, der Scary Monsters and Ice Sprites.
Ja, neste sang, det den sangen som vi kom til landsmønstringen på. Det Karm. Som på norsk, første norske sang faktisk. Det et lokale.
Ja, takk. Neste sang, det Drag Rockers Cover. Noen har hatt det. Vi kan bli helt så oppgjøret hvis vi... Snille, snille, ja.